Målrettet liv. Hvorfor i all verden er jeg her? En målrettet reise. Få mest mulig ut av denne boken. Dette er mer enn en bok. Det er en guide til en 40 dagers åndelig reise, som vil gjøre deg i stand til å finne svaret på livets viktigste spørsmål. Hvorfor i all verden er jeg her? Mot slutten av denne reisen vil du skjønne Guds hensikt med livet ditt, og forstå det store bildet, hvordan alle brikkene i ditt livs puslespill faller på plass. Dette perspektivet vil redusere stress, forenkle beslutninger, øke tilfredsheten, og det viktigste av alt, forberede det for evigheten. Dine neste 40 dager. I dag er det 25 550 dager i et gjennomsnittlig liv. Så lenge vil du altså leve, hvis du er typisk. Syns du ikke det er klokt å sette av 40 av disse dagene til å finne ut hva Gud vil du skal gjøre med resten av dem? Det er tydelig ut fra Bibelen at Gud betrakter 40 dager som en periode av åndelig betydning. Hver gang Gud ønsket å forberede noen for sine planer, brukte han 40 dager. Noas liv ble forvandlet av 40 dager med regn. Moses ble forvandlet etter 40 dager på Sinai-fjellet. Speiderne ble forvandlet etter 40 dager i løftslandet. David ble forvandlet ved Goliats 40 dager lange utfordring. Elia ble forvandlet da Gud ga ham styrke i 40 dager på grunn av et enkelt måltid. Hele byen Ninive ble forvandlet da Gud ga folket 40 dager om å omvende seg på. Jesus fikk styrke ved 40 dager i ørkenen. Disiplene ble forvandlet i 40 dager sammen med Jesus etter oppstandelse. De neste 40 dagene vil forvandle livet ditt. Denne boken er delt opp i 40 korte kapitler. Jeg ber deg innstendig om å lese ett kapittel om dagen. Så får du tid til å tenke over hva dette betyr for livet ditt. Bibelen sier, «Jeg formaner dere derfor, brødre, ved Guds barmhjertighet, at dere fremstiller dere legemer som et levende offer, hellig og behagelig for Gud. Dette er deres åndelige gudstjeneste.» En grunn til at de fleste bøker ikke forvandler oss, er at vi er så ivrige etter å komme til siste kapittel at vi ikke bevilger oss pause. Vi tar oss ikke tid til alvor og tenker over det vi nettopp har lest. Vi styrter av stedet til neste sannhet uten å tenke over det vi har lært. Nøy deg ikke med å lese denne boken. La deg påvirke av den. Understrek den. Skriv dine tanker i magen. La det bli din bok. La den bli personlig. De bøkene som har hjulpet meg mest, er det jeg har reagert på, ikke bare lest. 4 hjelpemidler. I slutten av hvert kapittel er det en seksjon som kalles «Tanker og meninger med livet mitt». Her vil du finne. Til ettertanke. Dette er et sannhetskorn som summerer et prinsipp om målrettet liv som du kan tenke på om dagen. Paulus sa til Timotheus, «Tenk over hva jeg sier, og må Herren gi deg forstand i all ting.» Minnevers. Dette er bibelvers som understreker en sannhet i kapitlet. Hvis du virkelig ønsker å forbedre livet ditt, kan det å lære skriftstender uten at være den viktigste vanen du begynner med. Du kan kopiere disse versene på små kort som du kan ta med deg. Et spørsmål å grunne på. Disse spørsmålene vil hjelpe deg å tenke over det du har lest, og hvordan det påvirker deg personlig. La meg oppmuntre deg til å skrive svarene i magen på denne boken, eller i en notisbok. Ved å skrive ned tankene dine, blir det klarere for deg. I tillegg vil du finne samtalespørsmål. Jeg vil sterkt anbefale deg om å få med deg en eller flere venner når du leser denne boken de neste 40 dagene. Man får alltid mer ut av en reise som man deler med noen. Sammen med en god venn eller
lesegruppe, kan du snakke om det du leser. Og det der de gir hverandre ideer. Det vil hjelpe deg til sterkere og dypere åndelig vekst. Virkelig åndelig vekst er aldri en isolert, individualistisk øvelse. Modenhet utvikles gjennom relasjoner og fellesskap. Den beste måten å forklare Guds hensikt på med livet ditt er å la Skriften tale for seg selv. Så i denne boken er det utstrakt bruk av bibelhenvisninger. Over 1000 forskjellige vers blir sitert. Jeg har bedt for deg. Mens jeg skrev denne boken, ba jeg ofte om at du ville få oppleve det utrolige håpet. Energien og gleden som kommer når du oppdager hva Gud har plassert deg på kloden for å gjøre. Det finnes ingenting som kan måle seg med det. Jeg er glad for at jeg vet hvilke store ting som kommer til å skje med deg. De har skjedd med meg, og jeg har aldri vært den samme siden jeg oppdaget meningen og hensikten med livet mitt. Fordi jeg kjenner til fordelene, ønsker jeg å utfordre deg til å holde på denne åndelige reisen i de neste 40 dagene, uten å miste en eneste dags lesning. Livet ditt har vært å ta tid til å tenke over. Gjør det til en daglig avtale i timeplanen din. Hvis du vil forplikte deg på dette, så la oss skrive en avtale sammen. Det kan kanskje føles utvant, men det er noe betingningsfullt ved å undertegne en avtale. Hvis du får en partner til å lese sammen med deg, så får vedkommende til å signere også. La oss gå i gang sammen.